Ja, jeg heter Randveig, født Pedersen, født Håkegård, gift Pedersen. Og jeg født her i Kåfjorden, og her mange generasjoner i min familie født. Min mor kom hit da hun var 1 år, i 1898. Da hadde hennes far fått arbeidsavtale med kobberverket om jobb i gruene her. Og de kom hit til Kåfjorden, de hadde flere barn fra før, og mamma var den yngste. Og de fikk bo i en arbeiderbolig som tilhørte verket. Og det her var mange sånne boliger her på Strømsnes. Og der bodde de. Og mamma ble gift, og han hun ble gift med flyttet inn, og hele familien bodde der i lag med bestefar. For bestemor døde tidlig, hun døde i 1919. Og han ble da boende i lag med sine yngste døtre, og der blant mamma, ja. Og vi 4 eldste i min familie ble født der i, vi kalte det for Gammelhuset, det var den arbeiderboligen. Men det var ikke lenge etter at han bestefar hadde begynt i grua, så gikk det et ras inn i grua, hvor han fikk masse sand og jord over seg og ble invalid. Og dermed så kunne ikke han jobbe mer der, men han fikk borett i huset så lenge han levde. Og han levde til i 1932. Men i 1909 da ble verket nedlagt. Og det som skjedde da, det var det at alt som verket edde her i Kåfjorden, det var svære områder, det ble overdatt til bygdas handelsmann, han Lauritz Heitmann. Han hadde vært handelsbestyrer på verket mens det gikk. Og da, når han bestefar døde, så falt den boretten bort. Og han Heitmann skulle rive huset og selge det til en mann i Øksfjorden. Det var et tømmerhus som gikk an å rive og flytte på. Så dermed så ble jo vi husløs. Men heldigvis, akkurat i de tidene der, så var det en statsbank, Norges stats- og boligbank, tror jeg den heter, var kommet i gang, var stiftet. Og der var det sånne folkelige vilkår at vanlige folk kunne tørre å ta lån der og klare å betale tilbake. Så da var det mange som tok opp lån der, og han Heitmann parsellerte ut eiendommen som han hadde fått overtatt i små parseller og solgte det til folk, til tomte, og deriblant til oss. Han pappa kjøpte en bitte her på Strømsnes, 2,5 mål tror jeg det var. Og det har jeg sett, det kostet 500 kroner. Og det var ikke lite penger i den tida. 500 kroner i 1935. Men så fikk han jo bygd det huset som jeg i alle mine historier kaller for det okergule boligbankhuset. Der vokste vi opp. Vi ble etter hvert 7 søskene. Vi flyttet jo dit da, ja. Og så bodde vi der da. Og 2 år etter jeg var født, så kom en søster til. Og hun kom 2 måneder for tidlig. Og det var jo veldig kritisk. Men hun overlevde og lever faktisk den dag i dag. Og jeg ble jo nesten beryktet i bygda, for jeg hadde sagt at vi hadde en lille søster som badet på et tefat. Og det kom av det at mamma hadde et tefat stående på kjøkkenbenken med en bomullsdott oppi, som hun brukte å dytte og vaske henne, for hun hadde så dårlig hud at hun kunne ikke bade så vanlig. Og hun kunne heller ikke ligge i vugga. Alle husene hadde jo vugge. De små ungene, når de ble født, så lå de i vugga. I husene, det var vanlig det at alle hadde vugge. Men hun kunne ikke ligge i vugge, så hun lå i en stor skoeske, jeg husker det. Og han pappa hadde laget en liten reol som stod opp med svart komfyr på kjøkkenet som vi fyrte i, for det var jo ikke noe elektrisk fyring og oppvarming i den tida.
Og for å holde varmen i henne. Så det var altså datidens huskuvøse. Men hun skulle leve, og det gjorde hun. Så vi ble jo da etter hvert 7 søskene her. Og der bodde vi i det gule huset til tyskerne brente det opp i 1944. Da brente de jo alt som var her oppe, under evakueringen. Vi ble tvangsevakuert sydover alle sammen. Så, og vi, med mange andre, ble stua ombord på en fiskeskøyte. Vi var vel 72 mennesker ombord på den skøyta, 32 unger, et vanlig barnehjem nær sagt. Og så skulle den gå sydover, den skøyta, og så ei skøyta til her fra Kåfjorden som skulle følge, de skulle følge satt de der to og gå med masse folk. Endepunktet var Engavågen, fordi han som eide de skøytene, han hadde et lite sånn rederi, fiskeskøyterederi, og han var frikirkemann, og han hadde mange venner og forbindelser på Engavågen i Nordland, og så han hadde skaffet hus til mesteparten av folket. Men det var avgjort at vi skulle ned til Trøndelag, til Ytterøya, øyen i Trondheimsfjorden. Der skulle vi og en annen veldig barnerik familie her fra Kåfjorden, som også skulle dit, og det var våre beste venner, så det var litt bra. Men de hadde 8 unger fra før, da de skulle evakuere, og hun var høygravid med den 9. mora. Så på turen ble hun barselsyk. Vi lå med kaia i Dyrøy, for vi lå i still om netten. Og så ble hun syk da, og så fant de ut at de skulle gå tilbake til Harstad, for der var et sykehus. Og så var hun på land og på sykehus. Og når vi kom til Harstad, så var det ebbe, det var fjæresjø. Så det ble så langt ned fra båten og opp på kaia. Og for å få henne opp der, hun kunne ikke gå i trappa eller noe. Så hun ble lagt i et sånn stort seil som de brukte i den tida til når dyr, hester og kyr og sånn skulle sendes med båt, så hestet de det i de seilene. Og der ble hun hest på land i det seilet. Og så ble de tatt på land. Hele familien, mann og alle de ungene gikk også på land der. Så de kom etterpå til Ytterøya etter vi var kommet. De kom med Hurtigruta. Og de fikk en gutt der. Så var det jo da å være, og vi trivdes veldig godt på Ytterøya, det gjorde vi. Vi fikk det veldig godt, og vi kom så godt inn i skolen, og vi la med ungene, vi fikk kompiser, og det gikk veldig greit. Så jeg stortrivdes på Ytterøya. Og så var det en annen ting at jeg likte veldig godt å gå på skole. Og der var det en sånn streng lærer som det var veldig strengt med den skolen, så vi måtte liksom følge regler og lover og sånn. Så vi kom tilbake da, vi ville vente til 1946, til det skoleåret var over, før vi kom hit opp. Og da kom vi nordover, da kom vi med en hurtigrute, og det var en gammel hurtigrute som heter Dronningen var det vel å hete. Og da måtte vi gå på land i Øksfjorden. For det var Øksfjord og Hammerfest som var hurtigruteanløp. Og så ble det leid en sånn sjark, ved en liten skøyte som kaltes for sjark, innover hit til Kåfjorden. Og vi kom på land, og gikk på land ved siden av den kaia som vi hadde reist fra for noen år siden. Der kom vi tilbake. Og der sto min far og min nest eldste bror, for de hadde reist opp før for å rydde og ordne, og de hadde leid seg en hest og tok imot oss med det vi kom med. Og så var det å komme inn i et sånt provisorisk telt her, og inntil at vi fikk utlevert og bygd en brakke som var 3 rom i, og det hørte jo nesten til slott i den tida. Så sånn sett var vi heldige. Og så her har vi da bodd, så ble det bygd nytt hus, og min far døde jo tidlig, han døde oppe i Goskamark, fikk slag, og det var over og ut.
Så han døde tidlig, men min mor døde før det, så vi ungene var ikke alle voksne da de døde. Så vi måtte nok klare oss frem på egen hånd videre. Men og da når vi da skulle overta huset her når pappa døde, så ble det jo da, det endte opp med at jeg som var gift, og han som jeg var gift med hadde fast arbeid, så vi kunne være i stand til å overta huset. Og her har jeg bodd, og her har mine barn vokst opp, og delvis barnebarn også, og til og med oldebarn. De har sånn. Men en ting som jeg opplevde under krigen, ja, vi opplevde jo mange ting. Blant annet så opplevde jeg å kikke rett inn i et tysk geværmunning. Fordi at vi evakuerte egentlig 2 ganger, kan du si. For her i Kåfjorden, hvor vi bodde, her var det så, med alle de skipene og de tyskerne som var, så var det bombing og mye røyklegging under krigen. Så her var så urolig å være at vi, alle som hadde unger, og det hadde det jo nesten alle familier, de flyttet ut, og blant annet opp til Mattisdalen. Og vi fikk flytte inn i en hytte ned med Mattisvannet. Og der bodde vi. Men min far som var som veivokter, han jobbet på veien, så han hadde ukearbeid her nede og sov i huset. Han og min eldste bror, også min stesøster. Jeg hadde en eldre stesøster, for hun var på stasjon, telefonstasjon. Og så var det jo da flere angrep. Og blant annet så var det et angrep i 44 flyangrep på Tirpitz og det her. I 44 i april måned. Og pappa hadde bygd en sånn, han kalte det for en splintsikker bunkers der med hytta hvor vi bodde. Fordi at det ble jo skutt med luftvern, og de granatene som ble skutt ut av de kanonene der, de gikk jo såpass langt som omtrent dit til Mats, og der eksploderte de i luften, og så var det masse splinter som kom ned. Så vi hadde den splintsikre bunkersen der, og så etter hvert som når det begynte å gå rykter om at alle måtte evakuere og fikk ikke ta med seg mer enn man kunne bære selv, så var det jo om å kunne finne noen sted og levne igjen det og kunne finne det tilbake, for de fleste trodde ikke at det kom til å bli brent. De trodde bare at vi kom til å reise en tur og fikk returnere og komme tilbake igjen. Men det fikk vi jo ikke. Pappa blant annet, han grov ned holla i jorda og tømte olje over mamma sin symaskin og la jord over og torv over og funnet den tilbake. Og det fant vi tilbake, og hun brukte den etter det. Og så var mamma inn i den bunkersen der, og vi var ute og lekte, jeg og de 2 eldre søskene mine. Og så, det var en tysker som hadde tatt seg som vane, han kom kjørende opp gjennom Mattisdalen med en sånn lørvefolkevogn. Det var folkevogn, men det var ikke ordentlig sånn overbygd, det var sånn, de kalte det for lørvefolkevogn. Og han, Stefan het han, det husker jeg, og han var aldri edru når han kom, han var sånn i halvfylla. Og da kom han dit, og jeg var jo bare impulsiv. Jeg la til å springe og skulle si til mor mi at nå har vi fått besøk. Og så hører jeg min bror rope, brannvei, stans, brølte. Og jeg bråstoppet jo og kjeit meg tilbake, rett inn i geværmunningen. Da sa de søskene som stod der, at han hadde bare viftet dem under vei og tatt og siktet. Om han hadde kommet til å skotte, det vet ikke jeg, men jeg ble jo helt sånn, helt paralysert. Etter den tid har jeg aldri likt skytevåpen. Men det så, ja, og så ble det nå da vi evakuerte med den skøyta og kom til Tromsø, for alle måtte innom Tromsø. For det var noe et eller annet de måtte innom der for å bli, hva det heter, når de skris. Ja, de skulle nå i hvert fall inn til Tromsø.
Og før vi kom dit, det var morgenen da den Tirpitz ble bommet utenfor Håkøya. Da vi kom dit ut på ettermiddagen og ble stanset av tyske vaktbåter som vi måtte ligge på vent en stund der. Og da lå Tirpitz bommet med kvelt med kjølen i været. Og så hørtes det bankelyder innenfra båten. Den kom seg ikke ut, de menneskene som var der. Og det vil jeg nesten si, det er noe av det sterkeste jeg opplevde under krigen, en liten unge. Vi visste jo at det var mennesker som hadde gått her og besøkt folk i husene, og det var jo som oss. Nesten, for det var veldig godt forhold mellom tyskerne og sivilbefolkningen her i Kåfjorden. Nesten alle husene hadde en eller to sånne stamgjester som gikk og kom på besøk. Så akkurat den der med de bankelydene der, det har enda ikke sluppet tak i meg. Det var en forferdelig opplevelse. Ja. Og så bodde vi da på Ytterøya, og der fikk vi det godt, og vi gikk på skole, og fikk venner, og venner som jeg til og med har enda i dag. Og så var det da tilbake til ingenting her oppe. Og det var nå også en tid. Og da var mamma kommet i puberteten, og mamma var blitt syk, hun hadde fått kreft. Og det var en tung periode. Jeg var nå så heldig at jeg fikk plass til å gå på realskolen i Alta, og der trivdes jeg også veldig godt, og lærte mye. Og ble med å reise bort en stund, og kom tilbake igjen da pappa var død. Han fikk slag når han skulle på arbeid, på jobben sin i Gåskamark, da de hadde begynt å bygge ny vei i en av kløfta. Så kom jeg nå hit da, og så ble det nå litt hit og dit, og til slutt så ble det nå så at vi gifta oss, og Arne og jeg. Og vi overtok huset og hjemmet her, hvor vi bor. Og så fikk barn som ikke alle levde opp. De første som jeg fikk, det var tvillinger, 2 jentetvillinger. Og de var dødfødt begge 2. Og det var jo et forferdelig slag. Og så mistet jeg en jente, mellom Jarle og Anita. Og det var midt på vinteren i februar måned. Og da var veien over Skjænaland var jo aldri åpen om vinteren i den tida, så det var å gå med båt. Og det var en fredagskveld, vil jeg huske, med tusket vær, litt vind og litt blåst og litt sne i luften. Og heldigvis så var det noen, de her fiskebåtene, de Danlof-båtene, de lå ankret opp i Kåfjorden, og blant annet så var det en båt som heter Saltenfjord. Og en av de der unge mannene som hadde vært mannskap der, han bodde her og kunne både kjøre og styre den båten, så han tok på seg å gå til Hammerfest med meg, doktoren som rekvirerte. Og Arne ble jo med, og jeg ble jo sendt til Hammerfest, og fikk et dødfødt barn igjen. Men det var på hekta, vil jeg si, for det begynte jo det hadde vært en sånn frostperiode før, og så var det begynt å bli mildvær. Og så når vi var kommet, jeg vet ikke akkurat hvor vi var, men da begynte motoren i båten å dabbe av, og liksom pung, pung, jeg hører den da, hvor de der slagene begynte å dø ut. Og da var det har jeg hørt i ettertid, at det var fordi at når båten hadde ligget still her i havna, og det hadde vært mye frost, så hadde det kom en rim inn i tanken, for tanken var ikke full av drivstoff. Og så hadde det, når båten ble varm, så ble det vann, og så kom vannet i dieselen, eller oljen, eller hva det var. Og så holdt den på å stoppe. Men heldigvis så var han såpass voksen, han som kjørte inn, at han hadde en sånn stort oljefat på dekket. Og de sponset det oljefatet, han og Arne, og tømte med sånn, hva det heter, sånn sil man tømmer inn ned.
Så det var nyss før at de der slagene begynte å dø ut. Så jeg hører det enda, så ble det tung, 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 de dunkene som tok seg opp igjen. Og sykebilen var jo varslet, og hadde stått på Hammerfest lenge og ventet, og hadde jo kjørt hjem, for vi ble så lenge på tur. Men så når vi da kom dit til Hammerfest, så husker jeg de måtte bære den båra og gå over mange båter som lå i havnen. Båt etter båt etter båt etter båt før vi kom på land. Men det var på Genesaret sjø. Jordmora, hun var veldig religiøs. Hun var med. Og hun sa, vi skal ikke vite. Jesus stiller stormen på Genesaret sjø, og så han skal nok stille den i dag også. Men og fremkom vi. Ja, så det har vært et liv. Men livet er ikke bare en side med livet, det er mange sider. Og man må lære seg å takle alt. Så nå har jeg 12-13 barnebarn og 17 oldebarn. Og alle lever og har det bra. Og vi har vært så heldige, vi har opplevd en av de der guttene på bildet der på veggen, han Sverre, gutten hans Jarle, han ble jo en kjent skøyteløper, Sverre Lunde Pedersen. Og det fikk vi jo følge med, og så har vi følt med de andre, den fotball og håndball, og både mannen min og jeg var voldsomt sportsinteressert. Og i den tiden før TV-en kom, så lå man jo klistret med øret opp i radioen og hørte, og nesten slåss om radioen. Så her var jeg nesten ikke innkommende i vårt hus når det var noe sport på gang. Så jeg vet at jeg hadde en søster som var gift i Kautokeino, og de kom jo av og til på besøk, og de kom ned og kom i gangen og hørte det at det var full rulle her med, så de snudde bare og gikk hjem, for de var ikke så sportsinteressert som vi var.